Hei alle sammen. Det høres ut som dere kan høre meg, ja. Takk for tilliten at jeg fikk lov til å komme. Jeg har en masse foiler. Jeg satt bak i hjørnet der og hørte på de to første foredragsholderne og tenkte, ja, her spilles det opp til både det ene og det andre, og jeg har så mange meninger, så det må jeg komme med. Men dette handler om å levere verdi. Så derfor vil jeg begynne med å spørre forsamlingen, hvor mange her er det som bruker PowerPoint til å presentere med? Nesten alle sammen. Ok. Har dere observert at hvis du har mye tekst på foilene dine, så ser folk på foilene og leser den i stedet for å høre på deg? Ja. Da finnes det en magisk knapp på tastaturet. Du kan selvfølgelig bruke en sånn klikker, men alle har ikke det. Så da finnes det en magisk knapp på tastaturet som du kan trykke på, og da får du en svart skjerm. Hvis du trykker på den knappen en gang til, så kommer bildet tilbake. For de litt mer avanserte, så finnes det en knapp du kan trykke på for å få en hvit skjerm, i tilfelle du har lyst til å skrive på tavlen. Men vi holder oss til det enkle i dag, den svarte skjermen. Og det er i presentasjonsmodus punktum. Når du trykker på punktum, du kan også trykke på B hvis du har engelsk som språk, men punktum fungerer på alle språk, også kinesisk. Okay? Så du trykker på punktum, så får du en svart skjerm. Og da kan du snakke i vei uten at folk holder på med de greiene der sånn. Og trykker du på punktum igjen, så får du bildet tilbake. Hvor mange her var det som visste det? Ja, det var ikke mange. De av dere som visste det, kan føle dere stolte av dere selv. Og resten av dere må spørre dere selv. Lærte jeg noe nytt i dag? Ja. Ok. Jeg er her for å snakke om digitalisering, og her er et eksempel på digitalisering. Dette er et digitalt hjelpemiddel som jeg har gått bort og skaffet meg. Det er en liten robot. Den er litt syk i batteriet sitt de siste par årene, så jeg har ikke brukt den så mye, men det er altså en videokonferanserobot som man kan kjøre rundt med. Og så kan du ha videokonferanse på hjul. Den er omtrent så høy, så den er sånn passe skrivebordshøyde, men det finnes en teleskopstang, så den går opp til ca. 1,75 når man skal drikke kaffe i pausen. Og den fungerer alldeles utmerket, og jeg synes det er så mange kjedelige møter på BI, så da sendte jeg bare den roboten der i stedet. Og mine studenter synes faktisk at når de møter meg på kontoret, så er sånn, den roboten er sånn at du kan se på en student som snakker, og hvis den andre studenten sier noe, så snur du litt på den sånn. Og det skal ikke mer til, for at de føler at du faktisk er der. Så en helt annen opplevelse enn en videokonferanse, hvor du enten dominerer eller er borte. Ikke sant? Men så tok jeg den hjem. Og så hadde vi sånn familieselskap, og så satt jeg meg på hjemmekontoret, og så kjørte jeg den inn på stua, der var det sånn 15-16 mennesker av alle aldre. Og det var sånn, åh, morsomt, hey, Espen kjører rundt her, sånn ratata, ikke sant? Og så begynte de voksne å snakke sammen, og så sa de, er det sånn fremtiden skal bli da? Skal vi trille rundt og snakke med hverandre på den måten der sånn? Ja. Men så er det sånn at fetteren min, han har en sånn skrapekakedatter. Hun var 8 år på det tidspunktet, så han lånte den da. Satt seg inn på kontoret mitt foran videokonferanseutstyret, og så kjørte han denne her inn, og hun satt i sofaen, sånn som 8-åringer gjør, med mobiltelefonen sin, sånn som 8-åringer gjør. Og så så hun opp i den, kom fram, og så hun pappa på skjermen, og så sa hun, hei pappa. Okay? Ja. Og da vet vi det at teknologi, den er nemlig sånn, at alt som liksom er der frem til du er 20, det er bare sånn det er. Alt som skjer mellom du er 20 og 30, det er spennende og fremtidsrettet, og du kan bygge en karriere på det, og alt som skjer etter at du er 30, det er imot naturens orden, og vi kjempes i hvert fall 10 år, inntil vi finner ut at det var kanskje ikke så farlig likevel. Men sånn er det ikke. Den der unnskyldningen, den der siste jeg hørte om de digitale innfødte og de digitale innflytterne, det er helt feil. Jeg er 57 år gammel. Jeg sendte min første e-post i september 1985. På BI hadde vi e-post og delte kalendret til alle ansatte i 1986, og alle studenter måtte ha en PC i 1987. Så er spørsmålet, jobber vi forskjellig på BI nå enn vi gjorde i 1986, og svaret er vi har blitt kvitt overhead-prosjektoren. Ellers så skjer det, ja. Og det er det som er utfordringen. Alder har ingenting med saken å gjøre. Og her er mitt moteksempel på det. Jeg har en tidligere kollega som kom hjem til meg.
Han er litt sånn forretningsmann og veldig utålmodig, så han kom hjem for å vise fram. Han hadde kjøpt seg en ny Tesla X, den var helt ny, så han måtte vise fram den. Og så ville han at jeg skulle hjelpe ham å sette opp en blogg, for han var ikke fornøyd med Facebooks kommunikasjonsrutiner. Han er nemlig politiker og vil gjerne nå ut til sine velgere, og synes ikke at Facebook gjør det så bra. Han sitter i styret i en av Norges største fiskeeksportfirmaer, han sitter i bystyret i Oslo. Og han fortalte meg også at han har blitt administrerende direktør for et nytt datterselskap de hadde i Abu Dhabi, sånn på interimbasis. Og han heter Herman Kopp, og han er 83 år gammel. Så når jeg blir stor, så skal jeg bli som Herman. Og Herman er det eksempelet jeg trekker fram. Hvis noen sier her sånn at jeg har blitt for gammel til å bruke teknologi, sorry, det er ikke sånn det ser ut. Gammel blir man i hodet sitt, det er ingenting med kronologisk alder å gjøre. Så skal jeg ta utgangspunkt i Riksrevisjonen, og jeg må tilstå at jeg vet ikke så mye om Riksrevisjonen. Jeg vet en hel del om digitalisering, organisasjonsendringer og strategi. Jeg har vært konsulent rundt omkring i hele verden i 20 år for mange store bedrifter. Men jeg synes det er litt vanskelig å få til digitalisering i Norge. Så leser jeg hva er Riksrevisjonen da. Jo, det er den eneste aktøren som kan gi Stortinget en samlet og uavhengig revisjon av staten. Og jeg tenker, dette er fantastisk, for er det ett problem vi har i stat og kommune og fylkeskommune og alt hva det heter alt sammen, så er det en voldsom fragmentering av hvem som gjør noen ting. Og så er det en voldsom fragmentering av ansvar. Så jeg tenker, fantastisk, Riksrevisjonen er der det stopper. Ikke at det stopper, altså, det er der ansvaret sitter. Ikke sant? Ja. Det er de som kan ta det samlede ansvar. For det er nemlig sånn for meg som innbygger at jeg vet ikke om det er kommunen, eller fylkeskommunen, eller staten, eller hvem pokker det er, eller direktorat, eller hvem det er, som har ansvar for noen ting. For meg så er det offentligheten. Og sånn bør vi faktisk begynne å behandle det. Vi er veldig fragmentert i Norge på alle måter. Jeg underviste i India for noen år siden. Da var en student der som spurte meg hvor mange mennesker bor i Norge. 5 millioner, så begynte han å le. Og så sa han, er du klar over at hvis vi har en folketelling i India, så er feilmarginen pluss minus 5 millioner. Det betyr at hvis vi flyttet Norge til India, så kunne vi ikke statistisk bevise at vi var der. Ok. Det andre jeg så og bedt meg merke i, er at vi skal bidra til forbedring og fremme fornyelse. Og det er kanskje mitt fremste budskap her, sånn. Bidrar dere til fornyelse? For jeg vet at redselen for Riksrevisjonen er en bremse. Jeg tror ikke dere vil det. Absolutt ikke. Men redselen for Riksrevisjonen er en bremse for digitale initiativ i Norge i dag. Ok. Så er spørsmålet, hva driver jeg egentlig med? På BI, her er en teori og et rammeverk jeg har laget helt selv. Det er ikke så veldig avansert, men i hvert fall sånn. Digital teknologi utvikler seg over tid. Og den utvikler seg enormt fort av mange forskjellige årsaker. Og jeg skal ikke vise sånn der prosessorhastighet og sånne ting. Bare si at når den teknologien utvikler seg, så endrer den forretningsbetingelser. Og nå driver jeg stort sett med private firma, men forretningsbetingelser er noe dere har også, ikke sant? Det er hva som er mulig. Ikke sant? Og hvis dere ikke tror dette her, så spør en journalist om livet har blitt annerledes etter internett. Eller ja, en hel masse andre også. Og da er det sånn da, for organisasjoner at når forretningsbetingelser, forretningsmiljø utvikler seg, så er man nødt til å endre sin strategi, og jeg underviser i strategi, og for meg så er strategi hvordan vi overlever. I det offentlige så er ikke det et så stort problem, men det er et eller annet med å ha relevans og faktisk gjøre det man skal gjøre, og at det kanskje ser annerledes ut nå enn det gjorde før. Og det jeg betrakter som min oppgave, det er å hjelpe ledere i det offentlige og det private å forstå hvordan teknologi utvikler seg, så de kan endre sin strategi før de blir tvunget til det av omgivelsene. For da er det ofte for sent. Jeg kan jo nevne en hel del aviser, for eksempel en som er trykket på rosa papir, kan du ikke si hvilken det er, som i lang tid overså det digitale fordi de tjente jo penger. Og når annonsinntektene plutselig falt, 25%, så var jo de pengene de hadde hatt brukt opp. Og så har de ikke lenger det handlingsrommet de kunne hatt hvis de kunne begynt litt før. Så det er det ene, digitaliseringen. Jeg skal komme tilbake til hva det er, men det er et uttrykk til. Nå skal jeg liksom bli litt sånn foreleser. Det er et uttrykk til som jeg gjerne vil at folk skal forstå, og det er uttrykket disrupsjon, for det hører vi veldig mye. Disruptive innovasjoner er kanskje det mest misbrukte uttrykket innenfor
Ja, all mulig sånn ledelsesteori. Disrupsjon fungerer på denne måten her sånn. Hvis vi setter opp en, skal vi se her, om animasjon, ja. Han som skapte uttrykket disrupsjon, en lang, ulenkelig fyr, han 208, og vi var studenter sammen på Harvard Business School, han alle steder. Og han tok sin doktorgrad på utvikling av teknologi innen forskjellige bransjer og observerte noe som The Economist kalte den beste management-ideen på hele 90-tallet. Det var et privilegium å få være medstudent av ham og se ham utvikle det tankegodset der, sånn. Han heter Clayton Christensen. Og det han sier er, hvis du har et produkt eller en teknologi, så har den en viss ytelse. Og det er den loddrette aksen der, sånn. Og så over tid så utvikler den ytelsen seg. Og så ser dere den stiplete linjen der, det er den ytelsen en kunde forventer og kan bruke. Ikke sant? Sånn at hvis du kjøper en Volvo i dag, en Volvo V70 er vel den vanlige stasjonsvogna, ikke sant? Så forventer jo du at 2018-modellen er litt bedre enn 2017-modellen. Ikke dramatisk mye bedre, men litt bedre. Ikke sant? Og så sier vi at jo, det er forskjellige typer kunder. Det er de veldig avanserte kundene, og så er det de kundene som bare skal ha noe billig og greit. Og så er det tegnet inn en slags normalfordeling her, for det er mest av de i midten, som regel. Det er ikke alltid dette stemmer. Og så sier vi at når en teknologi er ny, så er den ganske dårlig. De første bilene som kom, den første bilen som ble laget hadde én hestekraft og ingen bremser. Ja, det er relativt få som har bruk for den. Jeg har en tendens til å kjøpe teknologi alt for tidlig, sånn som den roboten, ikke sant? Og så døde batteriet, og det funker ikke så bra. Sånn. Men i hvert fall så er det sånn at teknologi blir bedre og bedre og bedre. Og av og til så går det i små steg, sånn som her, og da kaller vi det inkrementelle innovasjoner. Og så, da trykte jeg på den magiske knappen. Og så kan det av og til gå sånne kjempeskritt, at det blir veldig mye bedre, ganske fort. Og da kaller vi det radikale innovasjoner. Men begge de innovasjonene vi ser der sånn, det er innovasjoner hvor produktet blir bedre. Ikke sant? Og i den situasjonen, altså de innovasjonene som gjør at produktet ditt blir bedre, det kaller vi forsterkende innovasjoner. Eller sustaining innovations, fordi de gjør ditt eksisterende produkt eller tjeneste bedre. Og der er bedrifter og organisasjoner, og for så vidt også staten, veldig flinke og tar de i bruk. Men, og da vinner som regel, i hvert fall hvis det er konkurranse, så vinner eksisterende firma. Men så er det sånn da, og det ser vi jo her sånn, at her har vi altså, etter hvert så blir teknologien så bra, at den egentlig er for bra. Er det noen her som har brukt alle funksjonene i Microsoft Word? Nei? Dere har alt for mye tekstbehandling. Trenger ikke alt det der, vet du. Ikke sant? Men vi kjøper inn allikevel. Når du skal kjøpe tekstbehandler, jeg følger jo det som regel med, ikke sant? Så her har vi en som har 57 ting kan gjøre, og her har vi en som har 85 ting kan gjøre. Ja, men da tar vi den til 85 da, ikke sant? Hvis dere har en BMW M5 for eksempel, som kan ta en sving i 150 km i timen, bruksområdet for det i Norge er relativt begrenset. Ikke sant? Så teknologien har blitt for bra. Men firmaene fortsetter å konkurrere der oppe, fordi de konsentrerer seg om de krevende kundene, fordi kundene som virkelig vil ha noe fort og noe bra, de er villige til å betale mer. Men da åpnes det opp et mulighetsrom her nede. Nede i bånd her. Hva med alle de kundene her nede som ikke har råd og ikke tid og ikke kunnskaper til den avanserte teknologien? Og da får vi en ny teknologi. En billig og enkel og ikke så bra teknologi som går mot de kundene som egentlig klarer seg med ganske enkle greier. Og så er problemet da for de eksisterende firma, for her vinner som regel nye firma, og årsaken til det er at disse eksisterende firmaene, de ser på dette nye som kommer, og så sier de A, det adresserer et kundesett som jeg ikke bryr meg om, for de kan jo ikke betale. Og det teknologien leverer er faktisk dårligere, ikke sant? Og hvis jeg hadde prøvd å gå inn der sånn, så ville jeg gått inn i et marked hvor jeg tjener mindre. Det er ingen som ønsker å levere dårlig teknologi til dårlige kunder, til dårlig betaling. Og da får vi ganske interessante ting. Dette er ikke bare teknologi. Jeg kunne gitt masse teknologieksempler her, men jeg skal gi et veldig, veldig enkelt og norsk eksempel. Alle menn som er her i salen. Hvor mange av dere går på Adam og Eva?
og får håret deres bølgelagt og fargelagt og, sånn. Nei, jeg tror de fleste av oss, meg selv inklusive, klarer oss med relativt enkle tjenester. Og da dukker det opp to gutter som lager et selskap som heter Cutters. Og de sier 15 minutter hårklipp, ferdig med det. By the way, samme pris for kvinner. Min kone hadde kortere hår enn meg en periode og lurte på hvorfor hun skulle betale 800 når jeg betalte 250 hos en hyggelig Kosovo-bane på Grønland. Ikke sant? Du vet at noe er disruptivt, altså at det kommer inn med et produkt som er dårligere, som der de eksisterende aktørene ikke kan gjøre noen ting. For de kan ikke gå dit, for da vil de tape penger. Hva gjør de i stedet? Jo, de løper til myndighetene og ber om beskyttelse. Og så sier de, dette er ikke ordentlige frisører. Ser sånn ut for meg når de står der og klipper. Ja, men ordentlige frisører bør pålegges å ha en vask i frisørsalongen. Hva om kundene kommer inn og har så skittent hår at du ikke kan klippe det? Og da sier jeg, det problemet kan vi vel ta hvis det oppstår. Det er ganske morsomt. NHO er jo kjent for at liksom, de skal være så innovative og sånne ting. Helt det kommer en innovasjon som faktisk berører deres medlemmer. Da er de plutselig ikke så innovative lenger. Sjefen for NHO Service er en av naboene mine. Etter at jeg har holdt dette foredraget her i en sammenheng da hun var der, så snakker hun ikke til meg lenger. Ikke sant? Enhver fagforening eksisterer for å beskytte sine eksisterende medlemmer. Og det gjelder faktisk arbeidsgiverforeninger også. Og du vet at noe er disruptivt når folk løper til myndighetene. Ja. Så ok, det er disrupsjon. Det er altså en innovasjon som kommer inn og gjør noen ting til en brøkdel av prisen, til en kvalitet som ikke er så god, men som kommer inn og tar vekk, og reaksjonen til de eksisterende er å si «Dette er ikke ordentlige greier. Dette er ikke bra nok. Dette er ikke noe vi bryr oss om». Og den digitale teknologien kommer inn og skaper massevis av disrupsjonsmuligheter. Okay. Så skal vi snakke om digitalisering, for jeg leder faktisk noe som heter Senter for digitalisering på BI. Og her er en sånn artikkel som jeg skulle ønske jeg hadde skrevet. Hva er egentlig digitalisering? Okay. Og de sier det er tre ting. Det er noe vi kaller digitisering, så er det digitalisering, og så er det digital transformasjon. Og digitisering, det er å sende PDF i stedet for papir. Eller for å sitere Arne Krokan, en professor på NTNU og en venn av meg, som sier at digitalisering av norsk skole foregår slik. Før, skriv fem faktasetninger om Hokksund. Nå, skriv fem faktasetninger om Hokksund i PowerPoint. Så har vi digitalisert. Ja. Okay. Man skal ikke le av digitisering, for det må skje. Det som er på papir må overføres digitalt, så det kan behandles digitalt. Men man har ikke gjort noen ting der. Og det er det største problemet med offentlig digitalisering, nemlig setningen som kommer fra feige politikere og folk som ikke evner til å se de store linjene, og sier digitalisering skal skje innenfor rammen av de eksisterende organisasjonsstrukturer. Det er nettopp det den ikke skal. Okay. Så kan vi gå helt over på den andre siden og si digital transformasjon. Ikke sant? Og det er sånn, hvordan kommer samfunnet til å bli når det digitale tar over? Og problemet med det er at det er en hel masse mennesker som bekymrer seg om det uten å vite hva det vil si. Og så har vi den greia i midten, som er å si hvilke prosesser skal vi ha, hvilke forretningsmodeller skal vi ha i det private, hvilke styringsmodeller skal vi ha i det offentlige, når vi har digital teknologi og kan gjøre alt digitalt. Her er et par eksempler. Minst digital organisasjon i Norge. Ja, jeg er litt uærbødig her sånn, men jeg har holdt foredrag for dem og presentert dette også. Noe som kjenner til DeFi. DeFi. Visjon. Vi får omstilling til å skje. Virkelighet. Sparer 43% på felles innkjøp av reisebyråtjenester. Sparer 90 millioner kroner på dopapir, var en annen sak til alle. Det er ikke det de skal holde på med. Det finnes et direktorat for økonomistyring. De skal gjøre sånne ting. DeFi skal transformere offentligheten. Jeg skal komme tilbake til DeFi, for jeg mener at de er en kreftsykdom som bør utryddes. La meg ta et eksempel på hva digitalisering er for noen ting. Politiattest. Okay?
politiattest. Her er et faresignal. Du vet det er et faresignal når man bruker ord og uttrykk som henspiller på papir. Okay? Vi har digitalisert politiattest, og du kan nå gå og søke om politiattest. Og du kan få levert den i noe som heter Digipost. Enda en ting som burde legges ned. Kan noen svare meg på dette følgende spørsmålet? Hva kan du gjøre i Digipost som du ikke kan gjøre i Altinn? Jeg har ikke fått et godt svar på det enda, heller ikke fra Difi. Ok. Kan søke digitalt. Politiattest er noe du søker etter. Her er greia. Alle vi som er i det rommet her som har en politiattest, og beslutningen om vi har den eller ikke, er tatt allerede. Det er nemlig sånn at hvis du står i enkelte registre, så får du ikke politiattest. Hvis du ikke står der, så får du politiattest. Det er ikke sånn at du sender inn et brev, og så sitter en byråkrat og tenker, skal Espen få politiattest? Han ser jo ut til å være en grei kar. Det er ikke sånn det er. Det er en ren algoritmisk begrunnelse. Med andre ord, det er ikke noe vits i å søke om en politiattest. Vi kan generere 5 millioner av dem med en gang. Dere har politiattest alle sammen. Og da spør jeg, hvorfor er det ikke sånn at i Altinn har jeg en knapp som heter «Hent politiattesten min»? Men det er ikke særlig digitalt det heller. Her er hvordan det burde være. Enkelte arbeidsgivere, som for eksempel barnehager, har et krav om politiattest. Problemet med en politiattest er at den gjelder i 3 måneder, og så kan du levere den, og så kan du sette i gang og gjøre alle mulige rare ting, som gjør at du ikke lenger har politiattest, men det kontrolleres ikke etter at du har levert den i det du ble ansatt. Hvorfor er det ikke sånn at barnehagen sender A-melding? Og en A-melding, det er jo bare en liste med personnumrene, hvor mye de har fått betalt, hvor mye syke de har vært. Og så går den til Altinn. Og så kommer en melding tilbake fra Altinn om at jo, gratulerer, alle dine ansatte denne måten her også har politiattest. Det er digitalisering. Og så spør folk, ja, men hva med de 120 menneskene i Harstad da, som sitter og sender politiattester? Hva skal de gjøre da? Jeg vet ikke hvor mange tusen saker Oslo-politiet hen da i fjor, men kunne ikke de tatt en jafs av dem da? Gjør noe nyttig. Jeg er veldig enig i en foil som kom opp her med alle disse robotene som jobber. Det finnes håp. Det finnes digitale biter i statsadministrasjonen. Skattedirektoratet er fantastiske. Okay? Her for noen år siden, jeg forteller dette til mine amerikanske venner, så tror de ikke det er sant. Jeg startet et AS for 4 år siden. Før det så hadde jeg hatt personlig selskap om nuffer og fandenes oldemor, og det var kompliserte greier. Så ble det mye lettere å starte AS, så da startet jeg AS. Og så fikk jeg selvangivelsen min, den der som vi får, den der ferdigutfylte. Og for første gang i hele mitt liv så jeg på den og sa, ja, men, fantastisk. Hele min forretningsøkonomi er nå ute her borte. Og her er min personlige økonomi, og den er fin, fint. Nå trenger jeg ikke gjøre noen ting. Fantastisk. Jeg også. Ja. Og så gikk det noen uker, og så sitter jeg på hjemmekontoret, og så får jeg en telefon. Hei, hyggelig dame. Hei du, det er fra Skatt Øst. Ja, en gang. Nei, du, vi driver og ringer rundt til folk før det blir en masse gebyrer. Jaha, jeg vil bare lure på hvorfor har du ikke sendt selvangivelse? Så, nei, nå har jeg organisert sånn at liksom alt er AS'er og sånne ting, så nå trengte jeg ikke det, tenkte jeg. Ja, du skjønner at du står fortsatt oppført her med 6384 kroner i personlig næringsinntekt. Eller hva det heter for noen ting. Selvstendig næringsdrivende betaling. Og det var sånn, åh, fanken, jeg hadde skrevet et kapittel for et eller annet forlag. Og de hadde da betalt meg som selvstendig næringsdrivende. Kan tro de var populære på BI. Masse kolleger og samme greier. Ikke sant? Og det var sånn, ja, da må du sende inn selvangivelse, sa han. Og jeg var sånn, åh, nei, faen. Nå er jeg 4 uker over fristen, ikke sant? Og dette blir, ja. Og sa, nei da, sa han. Dette er ganske enkelt. Kan du gå inn på Altinn? Ja, ja, logget meg på Altinn, ikke sant? Og så sa han, ja, da henter du det skjemaet der sånn, og så går du til side 4 og 4C, eller hva pokker det var for noen ting. Og så skriver du 6384 der sånn, så trykker du lagre, og så trykker du signer og send inn. Der kom den, ja, sa han. Ja, men da er du ferdig. Og jeg la på røret og tenkte, fy sør, det er kundeservice det. Hvis dere lurer på hva statsansatte skal gjøre når robotene overtar all møkkajobben, så er det det de skal gjøre. Akkurat sånn som skattedirektoratet gjør. Årsaken at hun kunne ringe meg og fikse mitt problem før det ble et problem for noen, er jo at all drittjobben er tatt av, vi kan kalle dem roboter, men av programmer. Ikke sant?
Det er sånn vi skal tenke. Så den der roboten som tar jobben, den kan dere bekymre, de tar de jobbene. Sett ikke en maskin til å gjøre et menneskes jobb. Unnskyld, sett ikke et menneske til å gjøre en maskins jobb. Ikke sant? Den digitale transformasjonen, nå har jeg snakket om digitisering, DeFi, ikke sant? Jeg skal komme tilbake av det, men jeg må ha noen å sparke på, og DeFi, de står så til. Så, ja, og så har jeg snakket om digitalisering, og hva det vil si, at vi endrer prosessene ved å gjøre ting helt annerledes. Eller rett og slett ta dem vekk. Og så er det den digitale transformasjonen, hva skal skje når robotene overtar? Ja. Jeg vet en hel del om kunstig intelligens, for det har jeg jobbet med det i mange år. Ja. Vet du hvem som ikke er bekymret for at kunstig intelligensen skal overta? De som jobber med kunstig intelligens. Her er et eksempel. Selvkjørende biler. Og da kommer det, ja, vi kan ikke få selvkjørende biler før vi får svar på dette spørsmålet. Kommer den selvkjørende bilen, hvis det kommer et lite barn over veien, til å drepe barnet eller drepe passasjeren? Vi får ikke noen selvkjørende bil før vi får svar på det. Enig? Hvor mange er det som spør drosjesjåføren i det dere setter dere inn i drosjen? Du, bare før vi starter, en liten ting her. Hvis det kommer et lite barn over veien, hva kommer du til å gjøre da? Nei. Problemene med selvkjørende biler kommer til å være noe helt annet, noe som vi ikke kan forestille oss i dag. Men selvkjørende biler vil ta 90% av alle trafikkulykker. Og da spørs det jo da, om vi har moralsk lett til å la være å innføre selvkjørende biler i den sammenhengen. Hvor ofte har dere flesten vært i den situasjonen at dere må velge mellom å drepe fotgjengeren eller drepe sjåføren? Ja, ikke det? Ikke jeg eller? Nei. Ok. Her er en litt annen situasjon. Se at P. Christian Foss der borte er en totalitær fyr av type Trump. Og vi har gått over til, i hvert fall veldig bekymret for sin egen, andre folks oppfatninger om seg selv. Og så har vi fått selvkjørende biler. Og så har dere lyst til å dra og demonstrere mot P. Christian. Og setter dere inn i den selvkjørende bilen og oppdager at den vil ikke kjøre ditt demonstrasjon der. Fordi det er myndighetene som har kontrollen med hvor den selvkjørende bilen kjører. Okay. Det er et eksempel på en sånn greie som vi ikke helt hadde tenkt på. Det er sånn at den digitale transformasjonen vil gi oss problemer som vi i dag ikke vet om. Kan vi ikke ta dem når de kommer da? I stedet for å prate masse og bruke det som en unnskyldning til ikke gjøre noe. Ok, litt fort. Hva er de nye teknologiene? Delingsøkonomi. Det er rett og slett det at to ting med delingsøkonomi. Vi får veldig mye bedre koordinering av ting. Jeg leier ut en leilighet på Airbnb selv, en liten leilighet. Jeg har prøvd å leie ut gjennom Finn.no. Det går ikke bra. Leiligheten blir ødelagt, en del sånne ting. Leier ut på Airbnb. Har hatt 26 leiretakere så langt. Ikke fnugg av problemer. Leiligheten ser ikke brukt ut, for alle som er inne hos meg ønsker de 5 stjernene. Og jeg skal love dere at det er rent og fint i den leiligheten, for jeg ønsker de 5 stjernene jeg også. Ikke sant? Helt fantastisk. Airbnb løfter opp en hel del ting, men fordeler også oppgaver nedover. Hvis du ser på Uber og drosjer, så tar Uber og sentraliserer en hel masse ting, sånn som bestilling, navigasjon, betaling, vurdering, det som kan kalles et ansettelsesforhold, og en hel masse organisering og regnskap og sånne ting. Men de desentraliserer serviceopplevelsen. Hvis dere tar en Uber i Spania, og det er varmt ute, så vil sjåføren ha en iskald flaske vann til deg. Jeg har ikke fått det på Oslo Taxi, altså. Nei. Og det er fordi sjåføren vil gjerne ha de 5 stjernene, ikke sant? Så vi tar ned transaksjonskostnadene, og så innfører vi andre måter å kontrollere ting på. Det er delingsøkonomien, og dermed så aktiverer vi en hel masse ting som ellers ikke ville vært i omløp. Jeg tror ikke jeg ville leid ut den leiligheten, jeg ville kanskje solgt den, eller leid den ut til noen jeg kjenner eller noe sånt nå, i stedet for å sette den på Airbnb, men det er så lett og så greit, så da gjør jeg det på den måten. Okay? Så har vi tingenes internett. Det er, vi får noe som heter femte generasjons mobilnett snart, og det gjør at man kan overføre ting. Det blir primært for kommunikasjon mellom ting. Her er et par sånne helsegreier. Jeg tar studenter ned til en teknologilab i Syd-Frankrike hver høst. Det betyr at jeg er nødt til å oppholde meg i Antibes i embeds medfører i 14 dager i november. Det er jo et slit, men noen må gjøre det. Vi får i hvert fall ting, dette er bildene her derfra, da, ikke sant? Dette er ting som for eksempel blodtrykksmåler og sånne ting, som kan måle ting hele tiden. Og dette har kjempekonsekvenser for hvordan vi forholder oss til kontroll. Jeg skal komme tilbake til det. Det har også konsekvenser til hvordan vi forholder oss til bestillinger.
Dette her noe som heter Amazon Dash. Det har Amazon solgt i cirka 4 år. Og det en knapp du kan kjøpe. Den koster $6, og du får igjen de $6 første gang du bruker den. Og den kan du da for eksempel, ja, for vaskemidler, så kan du ha en knapp som det står Omo på. Så setter du den på vaskemaskinen, og så hvis det da tomt for Omo, så trykker du på den, og så leverer de i løpet av 2 timer. Sykkelbud. 60 byer i USA gjør de det. Ikke sant? Hvis du mangler øl, for eksempel, Heineken, ikke sant? Så har du en knapp på kjøleskapet, trykker på den, så får du levert øl. Og så er det enkelt av disse produktene hvor 2 timer kanskje er litt lenge å vente. Ja. Okay. Ja. Dette her med at vi har tingene som snakker med hverandre, det har faktisk implikasjoner for kontroll. Jeg ser jo for meg Riksrevisjonen og revisjonen som en slags revisor. En kollega av meg, Ragnar Sandnes, jobber en hel del med revisor og regnskapsbyråer, og han sier revisor og regnskapsbyråer kommer til å forsvinne. Revisjonsbransjen er i krise, de vet det bare ikke selv ennå. Og årsaken er sensorer og dette at du kan kommunisere transaksjoner. Jeg har et veldig enkelt regnskap, jeg driver et konsulentfirma og litt andre ting. Jeg gjør allting selv. Men jeg graver sånn at jeg bare bomber inn transaksjonen og så lager systemet det selv. Hvis skattedirektoratet vil ha det sånn at de vil bare ha mine transaksjoner, så kan de lage regnskapet mitt, så er jeg kjempehappy med det, for jeg elsker skattedirektoratet. Jeg synes de er fantastiske. Tenk så enkelt å drive firma. Tenk så enkelt at om jeg fra min firmakonto kjøpte en billett på SAS, og de så at jeg i forbindelse med et foredrag jeg skulle holde på Universitetet i Stavanger i går, så bare gjetter systemet at jo, men det er vel det det er da, ikke sant? Og så trenger ikke jeg å føre noen ting eller noen ting eller noen ting. Okay? Allerede nå kan vi ta bilder av kvitteringer. Fantastisk forenkling. Nydelig! Vi kan gjøre enda mer. EHF, ta det videre. Digitale tvillinger. Dette er interessant fordi dette er en av de teknologiene hvor Norge ligger ganske langt fremme. En digital tvilling er en digital kopi av en stor og verdifull og komplisert gjenstand. Og hensikten er at det er helt altså et enforhold mellom den digitale kopien og den egentlige kopien. Bygget nytt sykehus i Østfold, så lærte man opp de som skulle ta imot ambulansene i hvordan sykehuset så ut med sånne VR-briller. For når ambulansen kommer inn, så kan du ikke løpe rundt og lure på hva som er bak den døra der, ikke sant? Fordi du er ny på sykehuset. Men du bygger nytt sykehus, så hadde de trent opp folk inne i sånne VR-briller som de gikk med, sånn at de da kunne vite at ja, da skal jeg inn tredje døra til høyre hvis det er for eksempel den type skade, og det skal inn på den operasjonsstuen. Ikke sant? Digitale tvillinger er sånne kopier. Statsbygg jobber med dette her sånn. En hel del bransjer kommer til å gå til å forandres av dette her sånn. En av de firmaene som driver mest med det, uten å være klar over at det er liksom det som kommer til å tvinge dem over stupet, er DNV. DNV er på mange måter som en revisor. De kontrollerer skip, og de gjør det på vegne av forsikringsselskaper som stoler på dem. Men her er greia. Før så kontrollerte man skipsakslinger, vibrasjon, ved å starte motoren og så stå og lytte på den med et stetoskop, eller bruke en vibrasjonsmåler, og det kom en kar ombord som jobbet for DNV, og satte den på der og inspiserte. Nå har vi en sensor som står der sånn, og den sensoren sender det via satellitt hvert 10. sekund, hvor mye vibrerer denne propellakslingen. Har vi bruk for en inspektør da, hvis vi har alle dataene? Ser dere hva som skjer her sånn? Revisjon går fra å være en etterkontroll og periodisk til å bli en kontroll av hva som kommer til å skje i fremtiden, såkalt prediktiv revisjon. Og digitale tvillinger, digitale kopier og allting kommer til å fasilitere det der. Dette kunne jeg brukt mange timer på, men det har jeg ikke tenkt å gjøre. Men det som skjer er at vi får glidende overganger mellom designfase, byggefase og bruksfase. Og selvfølgelig da kontroller over hele veien, men kontroller i form av at alle dataene tas ut og plasseres i stordataanalyseverktøy, som gjør at du kan automatisk, ikke bare finne hvilke feil som er der, men automatisk bygge modeller. Dette er et veldig spennende tema. Jeg skulle gjerne brukt masse mer tid på det. Men i alle fall, jeg underviser i stordataanalyse på BI. Det er et tema hvor vi får administrerende direktører som sitter og programmerer. Fordi de har skjønt at dette må vi kunne. Og de gjør fantastiske ting. Prosjekt for Vinmonopolet. Nei, jo, for ikke Vinmonopolet, men Norsk Tipping. De er ansvarlige, de er schizofrene. De er ansvarlige for inntekter av gambling og å motvirke gambling. Akkurat som Avinor er ansvarlig for flysikkerhet og tollfritt.
eller norsk tidning, eller Vinmonopolet er ansvarlig for å selge så mye vin som mulig uten at noen blir alkoholikere. Det er sånn, ikke sant? Ja. En av de tingene vi fant, vi bygget på som en del av det kurset, var at Norsk Tipping har kapasitet på ca. 1250 intervensjoner, som vi kaller det, at de ringer til folk som er i ferd med å bli avhengig av gambling. Spørsmålet er, hvem skal vi ringe til? Og de har fantastiske data, for de har jo alle transaksjoner og alle personnumre og alt mulig rart, ikke sant? Og de kan ta alle disse dataene her sånn, og det har de lov til. Og gå gjennom det og identifisere ikke hvem som spiller mest, men hvem det er som antagelig har mest nytte av en sånn telefonsamtale. Ganske fascinerende. Sånn. Forskjellen er sånn, for de av dere som er litt akademisk tillagt, er at man setter ikke opp en modell, kommer med en hypotese, og så tester om den er riktig. Man tar alle dataene, bomber dem inn i systemet og sier, bygg en modell til meg. Det er en enorm forskjell, og det kommer til å ta tid før akademia og forskere skjønner det. Er beslutningsprosessene våre klare for digitalisering i staten? Eller sånn, i det hele tatt? Her har vi et eksempel på norsk digitalisering. Dette er en annen politiker, og hun sitter... Avinor har et problem. Det er at de har 46 flyplasser i Oslo, og det er to av dem som tjener penger. Den ene har de ikke, den heter Torp, og den er privat, og den må tjene penger. Ellers så dør den. Og så har de 45 flyplasser til, og det er en der som tjener penger, og det er Gardermoen. De andre tjener ikke penger. Avinor vil ikke nok fortelle at det er noen flere som tjener penger, men det er fordi det ikke belaster investeringene ut på de enkelte flyplassene. I alle fall så har de skjønt at dette her går ikke i lengden. Man kan ikke ha et flygeleder på hver eneste flyplass. På Værøy og Røst så kommer jo ikke fly hver dag engang. Så derfor er vi nødt til å gjøre noen ting, så vi lager Remote Tower. Ikke sant? I Bodø, 15 flyplasser skal driftes fra Bodø. Og her har vi en prototype på den teknologien der sånn. Eller den de kommer til å sette i drift. Og jeg ser på den og sier, dette er fantastisk, og det er digitaliseringen, det er kjempeflott. Hvorfor? Er det vinduer der? Disse vinduene er LCD-skjermer som ser ut som et tårn. For når et fly går inn på Gardermoen, så tror jeg ikke det er sånn at flygelederen henger ved vinduet på telefonen og sier «Litt lavere nå, du!» «Ja, der ja, der ja, der har hun!» Det er ikke sånn det foregår. Ikke sant? Et tårn er en teknologi som du bruker når man ikke hadde datamaskiner. Men flygeledere skal sitte i tårn. Det er de vant til, derfor så bygger vi tårn. Første generasjonsteknologi ser ut som den gamle teknologien. Okay. Ikke lag ny teknologi i den gamle teknologiens bilde, og så er det vanskelig å la være. Dette er en Tesla, Norges mest solgte bil en gang i tiden. Mars 2014, da jeg kjøpte den der. Foran på denne Teslaen her, så er det en grill. Hvorfor er bilen grill? Det er for å kjøle ned motoren. Hvor sitter motoren til en Tesla? Mellom bakhjulene. Den trenger ingen grill, vet du. Ikke sant? Hvorfor er grillen der? Det er fordi at biler skal ha grill. Ellers er de ikke pene nok. En bil uten grill er ikke pen. Så første generasjon Tesla har den der plastboksen der foran, for at den skal se ut som en vanlig bil. Neste generasjon ser sånn ut. Og har ikke grill. Ikke sant? Men sånn er det. Første vi lager er alltid en kopi. Digital politiattest. Attest er et papirord. Ikke sant? Her er utfordringen når jeg skal lage noe nytt. Ikke referer til det gamle. Digipost. Unnskyld. Vet dere hvorfor det står CC på e-posten deres? Har dere sett det? Carbon copy. Blåpapir. Er det noen som har brukt blåpapir det siste? Nei. Dette skjer alltid. Kunnskapsmangel er ingen unnskyldning. Dette kan dere lære dere. Hvor mange her er det som kan programmere i Python? Her er 1, 2, 3, 5, 10, 12 stykker. Fabelaktig, det burde vært halvparten av dere. Dette er ikke en kunnskap man ikke kan ha lenger. Dette er noen av mine studenter i stordataanalysekurset mitt. De er ingen av dem som er programmerere. De er mellomledere i norske bedrifter. Hun som tar den selfien der sånn, hun heter Linn og jobber i verdens største skipsselskap, rett av verdens største skipsforsikringsselskap, som heter Gard. Hun er vice president der sånn, og når hun var ferdig med det kurset, så bygget hun en modell for å detektere visse typer svindel, som brukte over et variabelsett på rundt 5000. Stordataanalyse.
som gir forretningsverdi i dag. Og hun satt i 4 dager og lærte seg Python-programmering. Ikke for at hun skal bli programmerer, men fordi at hun må kunne kommunisere med de folkene som programmerer, hun må skjønne hva det er hun ber om. By the way, her skal dere få 2 gratis konklusjoner fra det kurset fra meg. Punkt nummer 1. Hvis dere tror dere har data, så har dere ikke data. Hvis dere vet dere har data, det er noe annet. Men hvis dere tror dere har data, så har dere det ikke. Punkt nummer 2. Når dere har fått de dataene inn i et format det går an å analysere, så har dere brukt opp budsjettet. Okay. Det er sånn bare er det. Ok. Hvordan er det med datakunnskaper da? Hvem er det vi setter til å foreta denne fornyingen? Er det noen som vet om dette her? Ja. Det er de som er ansvarlige for strategisk forandring ved hjelp av digital teknologi i Norge. Dette er velkjente mennesker i debatten i Norge, ikke sant? Ja. Dette er ledelsen i Difi. 5 samfunnsvitere, 1 jurist og 1 økonom. Med begrunnelsen, vi må jo ansette folk som vet hvordan byråkratiet jobber. Det er nettopp det dere ikke skal. Ikke sant? Hva skjedde med Innovasjon Norge da Anita Krohn Traaseth kom inn? Min venninne Anita Krohn Traaseth. Jo, museumsvokterne gikk i baklås. Men Anita er tøff nok til å ta dem. Den gjengen der sånn. Jeg måtte google hvem som var sjef for Difi. Og jeg har vært i debatten om digitalisering av Norge i 20 år. Endring krever endring. Digitalt førstevalg i det offentlige betyr digitalt førstevalg av ledere. I alle nivåer. I alle sektorer. Det ser ikke bra ut. Vet dere at Norge, ifølge en undersøkelse vi gjorde ved Senter for digitalisering, norske bedrifter ligger langt tilbake i digitalisering. Vi tror vi er flinke, vi er det ikke. Vi er kjempeflinke til å kjøpe teknologi. Vi har enkelte spydspisser som blir nevnt igjen og igjen. Norske bedrifter bruker ganske mye penger på teknologi. Norske bedrifter bruker mer på vedlikehold enn på nyutvikling, sammenlignet med nesten alle andre steder i verden. Og av de pengene de bruker på nyutvikling, så bruker de mesteparten på kostnadsreduksjon. Men det er 3 ting du kan gjøre med teknologi. Du kan spare kostnader, du kan selge eller gjøre mer, eller du kan gjøre noe helt nytt. De fleste norske bedrifter kommer aldri til punkt 2 og 3. Det er naturlig fordi vi er i et kostnadsland, men det er også naturlig fordi vi føler ikke presset. Og dere har et ansvar derfor. Vi har en velferdsstat som skal overleve, og den overlever ikke uten at vi ikke bare digitaliserer, men faktisk gjennomfører de organisasjonsendringene som digitaliseringen tillater. Og det er deres ansvar. Ok. Systemer må vurderes ut fra sitt utviklingspotensiale, ikke hvor komplette de er. Dette var en artikkel jeg skrev for et amerikansk datatidsskrift, og det har lest 60 000 nedlastinger, så den traff tydeligvis en nerve. Jeg hadde en konsulent som kom inn på kontoret mitt på BA, og så sa han, Espen, jeg er så sliten. Han driver med helsesystemer, og det kan gjøre hvem som helst sliten. Altså. Og han sa, visste du at det var 19 betegnelser på kjønn? Nei, så jeg trodde det var 3. Det er sånn, mann, kvinne, vet jeg ikke ennå. Altså, pasienten er på vei inn, ikke sant? Eller barnet er ikke født ennå. Det er sånn, ja. Nei, sa han, det er folk som tror de er kvinner, men er menn, og de som tror de er menn, og er kvinner, og så er det blablabla, ikke sant? Ikke sant? Og det er bare én dimensjon, og så kan man tenke det, liksom i alle mulige andre variabler, så er det 100 sånne ting som er sånn, og hvert eneste helsesystem vi lager skal være komplett med en gang. Og det er det største problemet vi har i offentlig forvaltning i dag. At man skal ha komplette systemer der man har tenkt på alt. Så da slår jeg et slag for Facebook-metoden. I gamle dager da Facebook var nytt, så hadde de et par spørsmål de stilte, som hva heter du og hvor bor du og sånne ting, og så hadde de et spørsmål, er du i et forhold? Og da var det 3 svarmuligheter. Ja, nei, det er komplisert. Kan vi ikke gjøre det sånn at alle offentlige systemer utvikles etter det prinsippet? Vi tar for oss ja, nei, og så venter vi litt med det er komplisert. Da skatteetaten over driftsbudsjettet sitt
Så de slapp det offentlige anskaffelsessystemet, utviklet første versjon av digital skattemelding. Så gikk de for folk med én jobb, én bil, ett hus. Cirka 20% av befolkningen. Og gradvis har de utvidet det, og utvidet det, og utvidet det, og utvidet det. Sånn at det nå dekker til og med meg. Fantastisk. Men det gjør en annen ting. Det legger nemlig et press på de vedtagende myndigheter. Den politikeren som innfører en ny skatteregel som gjør at en stor del flere mennesker i Norge må begynne å sende inn selvangivelse igjen, blir ikke populær, altså. Det er et press mot forenkling. Det er viktig at man begynner med det små og det enkle, så trenger vi kanskje ikke å komme til. Det er komplisert. Og det er måten vi må tenke på. Og jeg skal komme med et eksempel her, sånn at jeg ble nesten litt sånn emosjonell, fordi dette har jeg slitt med i 6 år nå. Men det er et sånt kroneksempel på hvor ille det kan være. Hvor mange her i denne salen kan si med sikkerhet at de vet om de skal ringe 110, 112 eller 113 i en nødsituasjon? Jeg er helt sikker på hvor de skal ringe. Ja. Under halvparten. Ja, det er ikke unaturlig. Han karen her sånn, han heter Fredrik Øvergaard. Fredrik var ute for en ulykke for 8 år siden. Han styrtet, han skulle sykle litt sånn bajas med en sykkel, en terrengsykkel. Så datt han av, og så brakk han ryggen. Og så fikk han det som kalles lungekontusjon. Det vil si at du blør inn i lungene, eller sitter på en annen måte, du drukner i ditt eget blod. Det er ingen hyggelig tilstand å være i. Fortvilet nabo ringte etter ambulanse. Ambulansen kjørte feil og kom først etter en halvtime. Det burde ha tatt rundt 8 minutter. Han bor like utenfor Trondheim. Okay. Han holdt på å stryke med. Han ble stygt skadet. Som en del av rehabiliteringen sin, så fikk han et kurs hos meg på BI i forretningsutvikling. Og så bestemte han seg for at han skulle gjøre noe med det problemet der. Sånn. Og så fikk han noen studiepenger og noen tilskudd fra Innovasjon Norge, og så satt han i 1,5 år på 2 nødsentraler i Trondheim og studerte altså samtaler som kom inn. Hva skjer? Han fant en hel del ting. Visste dere for eksempel at foreldre med små barn som er kritisk skadet ikke klarer å snakke? Det går sånn innpå dem at de klarer ikke å få frem et ord. Vet dere hvor mange telefonlinjer det er inn til en brannsentral i Norge? 4. Hvis du er 5. mann som ringer, får du opptatt signal, men det spiller ingen rolle, for det er 3 mann på vakt. Så hvis du er 4. mann som ringer, så bare ringer det. Vet du at 60% av samtalene som kommer inn til politiet er bare vås? Og hvis du ikke sier noen ting, så legger de på. Hva om du sitter i garderoben og en voldsmann eller innbrudstyv sniker seg rundt i leiligheten og du er livredd og tør ikke si noen ting? Hva om du ligger i bagasjerommet på en bil og er kidnappet? Og ringer politiet og når frem på mobilen, men de vet ikke hvor de er hen. Så Fredrik laget Smart Help. Det er en app dere kan laste ned. Den fungerer over hele Norge. Du kan trykke på knappen, brann, politi eller ambulanse. I hvert fall 2/3 av denne salen trenger den appen. Der, sånn. Og så blir du satt riktig med en gang. Men ikke bare det. Når du ringer til en ambulanse eller en brannbil eller politiet, så tar det i gjennomsnitt 2 minutter og 50 sekunder å fortalt hvem du er, hvor du er og hva problemet er. Og det er under forutsetning av 2 ting. At du vet hvor du er, at du kan snakke norsk. Folk dør. Hvorfor er det sånn? Dette systemet er sånn, der kommer din posisjon, ditt navn, og hvis du har lagt inn medisinske tilstand, eller om du har en voldelig ektemann eller noe sånt ting, kommer rett opp på skjermen før telefonen har rukket å ringe på alarmsenteret. Den kan håndtere 3000 samtidige samtaler. Man kan sette en ring rundt den og sende melding tilbake. Så han fikk penger av Innovasjon Norge og noen private investorer og laget et utviklingsprogram sammen med Sankt Olav. Og dette systemet her er ikke en pilot. Det har vært i drift i Trondheim siden 2014. Det har reddet liv. Og vi skulle jo tro at resten av etatene hopper på dette her sånn og putter det inn. Prisen vår for å rulle det ut til alle ambulanser i hele Norge er 5 millioner kroner i året. Det er ferdig konfigurert. Jeg tror vi skal klare det på 4 uker. Helsedirektoratet har brukt 200 millioner kroner på en kravspesifikasjon. Hvor er Riksrevisjonen? Det er det dere skal ta tak i.
Ikke har de fulgt proseduren for kravspesifikasjon, men har de gjort det som er best for Norges innbyggere? Folk dør på grunn av dette. Ok, så hvordan ser en digital og datadreven organisasjon ut? Hvordan ser en fremtidig offentlig etat ut som virkelig vet hvordan den skal operere her sånn? Jeg har tenkt å gi dere et eksempel fra det private næringslivet. Hvordan ligger den på tid? Langt over. Nå har du dårlig tid, ok. Jeg får henvise til denne artikkelen her sånn. Det er et par tre ting å si. Kanskje det viktigste er å si, den digitale plattformen som man har er et redskap for innovasjon. Problemet med den der løsningen med å ringe til ambulanser og sånne ting, som alle sammen kan skjønne. Vi har den i Oslo, den kalles Taxifix. Hvorfor kan jeg få en ambulanse sånn? Jeg ikke få en ambulanse sånn, jeg kan få en taxi sånn. Ikke sant? Problemet er ikke at den ikke blir innført, og det kommer til å ta enda mange år før den blir innført. Problemet er at vi har gått glipp av fire år med innovasjon siden 2014. Tenk på hva den kunne vært. Jeg kan gi masse eksempler. Her er et eksempel på en digital organisasjon. Finn.no er en av de fremste eksemplene på hvordan en digital organisasjon ser ut. Der finnes det en veldig smart dame som heter Karina Lome. Hun har ikke nok sluttet der nå og gått over til DNB. Men en sen kveld så tegnet hun opp dette her sånn på en tavle, og dette ble beslutningssystemet. Anskaffelsessystemet, om man vil, i Finn.no. Og det fungerer på denne måten. Ledelsen bestemmer seg, hvem er kundene våre? Hvem skaper vi verdi for? Punkt nummer to, hva slags verdi er det vi skal skape? Punkt nummer tre, hvordan skal vi måle hva slags verdi som skapes? Og så skal vi gå inn og monitorere status, sette mål for hva som skal gjøres, og prioritere de målene. Det er viktig at vi får mer trafikk på denne typen biler. Det er viktig at kundene blir lenger på denne typen hus, for eksempel. Og så går de over til utviklerne, som sier, ok, hvordan kan vi gjøre dette her sånn? Her har vi mange ideer, vi genererer en 5-6 ideer, vi tester de ideene på kundegrensesnittet, og så velger vi ut den som fungerer, og så implementerer vi den, og så måler vi og ser om det faktisk fungerer når vi har skalert det opp også. Fantastisk. Legg merke til de to røde strekene der sånn. De markerer grensen for ledelsens innflytelse. Det er ikke ledelsen som bestemmer hva som skal gjøres. Det er ledelsen som bestemmer målene, og så overlater man hva som skal gjøres til de som er utviklere og de som sitter nærmest kundegrensesnittet. Finn har 1000 programvareoppdateringer av plattformen sin. 1000 programvareoppdateringer i uken. Deres jobb er å skape en offentlig administrasjon som kan operere på et digitalt grensesnitt med den innovasjonshastigheten. Og hvis dere ikke tror på meg det er sånn, så hør på Elin Ørjasæter som sier at Espen Andersen har oftest rett, gjerne 10 år for tidlig. Takk for meg. Tusen takk for et spennende og provoserende foredrag. Vi er litt over tida, men jeg kjører på med et spørsmål. Ikke det mest populære, men det som jeg likte. Og det er, redsel for Riksrevisjonen er en grense. Mener du virkelig at Riksrevisjonen straffer nytenkning og visjoner? Jeg tror ikke Riksrevisjonen. Jeg tror ikke vondt om noen, jeg. Altså, jeg driver med case-analyse og sånne ting, og så sier jeg, ok, vi må ta som utgangspunkt at folk er ikke onde, og de er ikke dumme, men de opererer utenfra en eller annen forestilling. Jeg tror Riksrevisjonen forhindrer mye digitalisering, ikke fordi dere ønsker å gjøre det, men fordi at redselen for at man skal komme til å gjøre noe som ikke er riktig, gjør at man ikke gjør det som er riktig, men det som er riktig ifølge proseduren i stedet. Og eksempelet er jo for eksempel, altså, hvorfor skal man bruke 200 millioner kroner på å vurdere en anskaffelse som koster 5 millioner i året? Kan man ikke bare kjøpe den da? Og så kan man se om det fungerer. Og fungerer det ikke så, ok, så har du brukt 5 millioner. Ja, ja. Du har ikke brukt 200. Og den der redsen, det går på andre ting også. Et av spørsmålene jeg fikk av en statssekretær, som jeg ikke skal si navnet på, men ja, der, når jeg sier at folk ikke er onde og ikke dumme, så er det ikke alle det gjelder. Men i alle fall, han sa følgende, ja, men hva med dem som ikke har smarttelefon da? Hva skal de gjøre? Og jeg sier, vel, du mener de 8% som ikke har smarttelefon?
Ja, halvparten av dem har fasttelefon, så du vet hvor de er. Den andre halvparten har dagens løsning. De er ikke verre stilt. Det er bare de andre som har blitt bedre stilt. Og dette at vi liksom, hvis ikke kan gjøre sånn, og ikke kan gjøre sånn, og ikke kan gjøre sånn, og ikke allting er helt på plass. Ikke sant? Riksrevisjonens oppgave, så vidt jeg ser det, er å sørge for at intensjonen i stortingsvedtakene blir fulgt. Ikke at hver eneste regel er sånn. Og dessverre så tror jeg at mange, uten at dere mener det, tolker det på den måten. Ok. Da... Vi får leve med det. Ja, her er en lite digital bok. Og, den har jeg gledet meg til. Ja, det kan jeg tenke meg. Ja, og noen blomster. Yes, da klapper vi for Espen. Takk.